det ikke sånn regel nå at du må gi tommel opp til kamera? Jo. Ja. På Paradise og sånn? Det ja, jo, samme, ja. Det, ja. At du må samtykke. Det var ikke min ting. Nei, men, for, men hadde du tommel opp til den lille håndjobben du fikk der inne? Nei, jeg ga ikke tommel opp. Det var veldig... Ja. Ja. Det her ingen som vet, men jeg hadde jo til pappaen Viagra først. Hadde du? Så, ja, så det var på en måte... Pappaen Viagra før den legendariske Nordtugen? Ja. Hadde dere tilgang på det der, eller tok det? Nei, det var kjempeforbudt. Så nå, men det så lenge siden nå, så nå tar jeg å si det. Ja. Men du han hadde det med? Nei, han hadde en kompis som hadde funnet en sånn flytende Viagra-pakke. Ah. Så vi tok det. Kamagra. Kamagra. Hvorfor vet du hva det? Det er lett å få tak I Thailand. Ja, ja, ja. Så ja, så den var der. Så vi prøvde det. Okay. Og det hadde... en effekt. ja. Så, ja. Og ønsket effekt forhåpentligvis. Ja, og det her kommer jo aldri på TV, så det her jo litt sånn for dem som nørder på sesong 4 av Paradise Hotel. Så det dere ikke ser på kamera at jeg og Mats tar og deler den flytende Viagra-greie. Ja. Ja. Så da vet dere det. Rett før Ida Lill gikk inn I skisporet, så var det noe som smørte skia. Doping? Ja. Vi hadde blitt tatt I doping. Det var godt det ikke var blodprøve etterpå. Ja. Ja. All right. Det var blå six, var det ikke det?